Riktig god tirsdag alle sammen. Det er en grå og trist tirsdag i Merida. Men vi er jo bare glad for at det ikke regner. Ja, dere så hvor nær det regnet var i forhold til Merida. Det var jo bare rett nord for oss. Men vi kommer til å gå klar det. Vi kommer til å få en dag uten nedbør, men også uten sol. Ikke de helt store temperaturene heller. Det er typisk langbukser og tette sko i dag. Vi håper at det blir bedre til helgen, men det gjør vist ikke det ifølge langtidsvarslet. Det ser ikke så voldsomt lovende ut. Etter langtidsvarslet kommer som vanlig noen bilder fra Stavanger, og så er det slutt en gammel videoblogg fra i sommer. Ja, som dere ser så har det regnet bittelitt i Stavanger, men det skal vist gi seg, det skal bli bedre vær igjen i Stavanger. Jeg ønsker det. Best med bra vær i Stavanger. Nå kommer det en gammel videoblogg fra i sommer. Ja, hola amigos. Jeg er Plasencia nå. Sitter på en uteservering som er ca. 25 meter fra Puerta del Sol, solporten. Ja, så der er solporten. Og der er det stedet hvor vi avslutter gårsdagens videoblogg. Men vi må jo først starte med noen bilder av elven Herte i dag også, synes jeg. Ja, Herteelven den gir virkelig Plasencia en ekstra kvalitet. For byen ellers er nok så miksa. Det er mye fint og gammelt, og vanvittig mye stygt og nytt. Ja, det er jo bare sånt at alt som er nytt er stygt, og alt som er gammelt er fint. Ikke sant? Det er jo bare sånn det er, ikke sant? Jeg mener, se på gamle Stavanger kontra de greiene de har satt opp der så sjøhusene til Øgreis sto. Altså nå har det kommet opp noen sånne grå og triste kasser. Det er vist et hotell det der. Det synes jeg helt på trynet det de har gjort i Stavanger. Vet du at de hadde planer om å fylle igjen Breiavatnet også og bygge Benten jernbanestasjon midt i Breiavatnet? Men heldigvis så var bondforholdene for dårlige, så det fikk de aldri til. Ja, nå skal ikke vi snakke om Stavanger, for vi er jo i Plasencia nå. Midt i bilden nå, Carrefour. Det er alltid godt å vite hvor henne Carrefour er når du kommer til en by. Så nå vet dere det. Det er rett over bruen, og så i rundkjøringen så er det rett frem, så kommer du til Carrefour. Det er noe av det viktigste når du kommer til en ny spansk by. Ja, så kan det også være viktig å vite hvor henne du får billig drikke. Og det får du bare på Barabel. Dette her bildet her, det er av busstasjonen i Plasencia. Rett med siden av ligger parkeringsplassen til taxiene, men ikke tro at du finner noe taxi der om kvelden. Det gjør du bare ikke. Men her er altså Barabel, rett med siden av busstasjonen. Og her er det billig å drikke. Og så er det et særdeles koselig miljø. Og så får du noen kjempesvære gratis tapas. Det er sånn at en øl og en tapas er du stappmette. Nå drakk vi to øl og spiste to tapas. Og har faktisk gitt opp alle planer om å spise noe sånn formiddagsmat i dag, altså. Nei, det er et nydelig sted. Og så fyller de halvliterene godt opp. Og det er ikke så lite viktig bare det. Sånn at du får litt valuta for pengene. Ja, det har vært en ganske varme dag i dag i Plasencia. Men det har ikke vært over 40 grader, så det er ikke noe å klage på. Det er egentlig helt ok. Og så detter jo temperaturene i hvert fall ned til sånn 24-25 grader i natt da, så vi får nok sove godt uten å bli plaget av varmen. Ja,
Det er en trange by som vi har vist. Her er vi på vei opp til der som gårsdagens kveldsvideoblogg sluttet, nemlig foran Puerta del Sol. Men vi tok ikke rulletrappen opp denne gangen. Ja. Kan vi si at bygningen er av vekslende kvalitet og innhold, om vi kan si det på den måten. Det er en del ting som i hvert fall kunne vært revet vekk og pusset litt på, og en del ruiner som blir fullstendig ignorerte. Men de har jo så mye, og det koster penger, så det går jo sånn delvis an å forstå problemstillingen også, altså jeg vil jo si det. Ja, om dette er noe romersk, det aner jeg ikke. Det er litt vanskelig å se, men dette er i hvert fall romersk. Dette er en del av den gamle bymuren. Jeg har lagt ut en tur på toppen av den bymuren på Facebook, eller nei, Facebook sier jeg, på YouTube allerede. Så bare søk etter den, bare søk etter Placencia uredigert på den kanalen som heter Livet uredigert. Ja, her er der vi sluttet i går. Med han fyren som rett og slett drev ut alle muslimene ifra Placencia. En god mann. Og her er solporten, Puerta del Sol, på vei til Plasset med hår. Ja, Plasset med hår heter han. For det er ikke så veldig fin. Jeg tror ikke det er vågt å kalle han for Plasset de Spania. Men dere får jo se etter hvert. Nå skal vi bare se litt på noen trange gater på veien nedover mot Plasset med hår i forhold til solporten. Ja, gjennom enden av gader der så ligger altså Plasset med hår. Hovedplassen betyr jo selvfølgelig det på norsk da. Ja, det er jo de som driver og kjemper mot muslimer hele veien, det er veldig bra. Selger skinker og står på og har grisefigurer i gaten. Det er veldig bra, alle som gjør en innsats mot muhammedanismen. Altså, er det noe så sykt, så tro på en overtro? Det er ikke det at jeg synes at kristendom er så mye bedre, jeg synes jo at det er heldenskap fullt ut. Det er også Gustav Rege ville ha sagt. Men nå er vi i hvert fall på plassene. Plasset med hår. Og på taket, eller på siden av Judamentoen, det er jo en kjerke også da. Så der er et klokketårn der. Jeg tror det er noe av det dummeste jeg har sett. Se her. Jeg vet ikke om jeg ville kommentere mer, men jeg synes at kristendom og katolisisme og sånt, altså, hvordan i all verden kan folk være så dumme at de tror på det? Ja, her er i hvert fall Plasset med hår. Jeg skal ikke si så, nei, jo, jeg vil si det. Jeg synes det å tro på overtro, det er så helt sinnssykt. Altså, begynn å bruke hovedet i stedet for. Bare se her, her er katedralen i Placencia. Et virkelig heslig bygg, han er så stygg. Dette er så stygt, men det er så svært, og det koster så mye penger å bygge. Så folk har virkelig sultet når den katolske kirken har bygd dette her grusomme monumentet. Altså det er jo helt, se så stygt det er. Se så stygt det er. Og så vil de ha penger for å komme, men jeg kunne aldri tenkt meg å gå inn og betalt penger for å støtte den katolske kirken for å komme inn og så se noe så grusomt som dette her. Så jeg har sett mange kirker i Spania på innsiden, men aldri mot betaling. Ikke tale om at jeg vil støtte katolisismen med pengene mine for å gå inn og se på alt det faenskapet de har lagt, i stedet for å hjelpe sultne folk i Spania. Jeg blir dårlig bare med tanken. Ja, jeg er på vei ut av byen. På vei ned mot bymuren igjen.
Dette her faktisk en bilvei, altså en trafikerte vei. Det veldig mye trafikk på den, og det, jeg kan forstå det. At det ikke bare stenger det for trafikk. Hva i verden skal biler gjøre der? Ja, her er altså porten på bymuren. En av mange porter. Ja, det er faktisk ganske mange porter. Og bymuren, den er relativt komplett her i Plasencia. Som sagt, jeg har tatt en tur på den tidligere på YouTube. Dere får bare søke. Hvis det skulle være noen i det hele tatt som ser dette her, det er jo nesten ingen som ser noen ting lenger på YouTube. Det var bedre før. Men nå er det blitt helt umulig å få se over. Ja, så her er bymuren. Ser kanskje fint ut, men for noe faenskap. Katolske kirker. Jeg blir dårlig av det. Brukt litt av pengene på fattige folk i stedet for. Hva? Hvorfor ikke heller gjøre det? Altså, nei. Når pengene i kisten klinger, så var det et eller annet med at sjelen ut av skjærselen springer. Jeg synes det er så jævlig, altså. For en tro, for en overtro. Ja, dette er da altså den svære katedralen fra nedsiden, fra utsiden av bymuren. Ser ikke noe fin ut derfra heller. Altså, den er rett og slett voldsomt stygge. Jeg kan ikke si noe annet. Voldsomt stygge. Men jeg kan si at jeg synes jo at det er verdt å oppleve det. Jeg vil jo anbefale alle å dra til Plasencia for å se dette her på egen hånd. Og så er det mye i Plasencia som jeg ikke har vist i disse videobloggen også, som faktisk gjør at Plasencia er en veldig fin by. Og så har de alle disse her monumentene over katolsk faenskap. Begynner å nærme oss en fulle runde rundt byen nå. Kommer snart tilbake igjen til plassene foran solporten. Temperaturen i dag har vært relativt høy, men ikke sånn at det er noe problem. Blir jo litt avklimatisert også, hva det står her da. Ja, som sagt, ikke noe problem, ikke noe alt for høy temperatur, nei, det går veldig bra. Ja, her var det jo med sluttet i går, dette toppen på den rulletrappen jeg viste i går. Og så har du han fyren da. Alfonso den 8. er det vel, han som jakte alle disse her muslimske jævlene ut ifra Plasencia. Tenk at det tok Spania 800 år å bli kvitt disse her muslimene. Så vi vil ikke at det skal skje igjen. Altså 800 års kamp mot muslimer kan ikke være forgjeves. Du må bare rett og slett stå på og nekte de å etablere seg i Europa. Europa kan ikke bli muslimsk, såpass mye skylder med Spania i deres kamp mot dette. Her er solporten igjen. Ja, jeg tror at med dette bildet av solporten så bare... Ja, som jeg prøvde å si, med disse bildene av solporten så ønsker jeg bare alle sammen en riktig, riktig god onsdagskveld. Nå skal vi gå og spise pizza. Det får dere ikke se. Men det kommer sikkert en videoblogg i morgen også. Det er en akvadukt oppe her. Og en fuglepark. Hvis dere er veldig utålmodige, så søk det opp på YouTube. Jeg har filmet det før. Men ikke med så god kvalitet som denne iPhone'en klarer å lage. For dette er god billedkvalitet, altså. Ha en riktig god kveld.